Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg skal møte Tobias! Og så har jeg med en venn av meg. Hei. Som er med da sønnen til en vi pleier å gå rundt med hundene. Eller med hunden min da, rundt 8:30. Ja, tida. Så det sånn der hundegjeng da. Og det første vi skal gjøre da, eller jeg skal gjøre, dra innom butikken og få kjøpe noe. Og så skal jeg ned til byen og, som jeg sa, møte Tobias. Og så skal vi spille Pokémon, så det blir bra. Jeg var jo ikke smart da. Jeg glemte det var søndag, og normal butikk er jo stengt på søndager. Så da blir det enten 7-Eleven eller Narvesen nede i byen. Og bussen kommer om... ja... 7 minutter cirka, tipper jeg. Skal vi se. Ja, 6 minutter, så det var ikke langt unna. Da har vi kommet oss frem til byen, og det småregner, og det er jo grått som du ser her. Så jeg tenker at ikke for at det skal bli så vått ute, eller at det blir så vått, eller kamera for den skyld, så tenkte jeg å gå innom byporten. Nå får ikke jeg lov å filme inn på byporten, så da gjør vi bare sånn. Da har jeg satt og slappet av, og min gode venn Tobby, han har kommet. Halla, Tobby! Hei, jeg har vært veldig ofte i Oslo sammen med henne. Ja, du har det. De siste 4 vloggene på kanalen min er fra Oslo. Det er fordi Oslo elsker deg. Mm. Vi har også med Kristoffer. Ja. Han er også med, men vi skal til Frognerparken, så da går vi. Så da går vi. Her går vi. Jeg glemte å si det på starten, men jeg har noe som heter dysleksi. Det vil si at det er vanskelig å uttale ting. Frognerparken. Vi er i Frognerparken, og det er veldig, veldig mye Charmander her. Det er også veldig mye Drowsy. Jeg fikk bare fanget én, jeg. Du fikk fanget én. Hva med deg, Kristoffer? Mange Drowsy. Ja, nei, hvor mange Charmander var det du fant? Én. Én? Ja, for det er nå. Nå driver vi og leter etter denne Lapras. Vi er litt usikre hvor den er igjen. Jeg har ikke på mappet, men ja, vi møtte noen andre her som har den på mappet. Så da leter vi etter Lapras. Ja. Jeg fikk bare en 175 eller noe sånt Charmander. Så nei, vi får se om vi finner denne Laprasen da. Det har vært veldig gøy hvis man finner den. Egentlig greit. 466 Nidoran. Ja, det er innenfor det. Nå har ikke jeg så veldig mye pokeballer, så jeg... tommetotten min. Uansett, da klarer man å få den da. Det ser ut som vi klarer den, og det er... oh yeah! Det er jo helt normalt å få en Charmander på Frognerparken. Kast med første forsøk, noe som er positivt! Og det som er negativt var det der. Yes! Og der stakk den. Ok, vi må prøve igjen. Nå fant jeg en til. Denne her er i 133. Vi bruker Berry. Og jeg har da 34 baller igjen, så jeg da sa... jeg har hørt at du kan holde inne på den og plukke den opp, men... det jeg skulle si, det var at jeg har hørt at hvis du holder inne på ballen, så kan du få catcha den, da. Det er... nei, jeg tror ikke heller. Nå hoppet den ut. Jeg tar ned til 25 popball igjen, hvis ikke så må jeg dessverre hoppe over denne her Charmanderen. Som mange vet da, så har jeg veldig dårlig flaks når det kommer til Charmander. De hopper ut hele tiden. Du ser det her. Og den er bare 133 da. Så jeg skjønner egentlig ikke hvorfor den hopper ut da. Så man prøver jo med en Great Ball nå da, for å spare litt vanlig popball. Så sjekker om det er litt bedre å bruke Great Ball. Allikevel så hopper den ut. Jeg skjønner virkelig ikke hvorfor. Nå har jeg brukt så mange baller nå at jeg egentlig bortkastet, på grunn av at den er bare i 133, og på grunn av at jeg vil ha litt candy. Men til slutt så fikk jeg en. Ok, vi prøver på en Grabby da. En Grabby er ikke så fullt hissig. Jeg må først kunne treffe denne ballen da. Så vi har brukt nå ca. 3 kaster hvor jeg har bommet, men en... ja, den hoppet ut. Ja, fint. Man prøver igjen, og hvis det hopper ut flere ganger nå, så tror jeg jeg skal hoppe over den, for jeg orker ikke bruke så mye pokeballer på den. Og da hoppet... ok, vi prøver en gang. En til. Med Berry da. En gang til. Ok, med Berry. Nå begynner jeg å bli litt lei å kaste baller her, for jeg har nesten ingenting igjen. Og vi fikk Crabben til slutt, og det er i hvert fall deilig, fordi den kan bli en Kingler, hvis jeg husker hva den heter. Ja, jeg husker ikke helt navnet på den, så jeg beklager for det. Mer candy, mer godteri, det er bare supert. Da har jeg beveget meg opp til monolitten. Jeg fikk en Nidoran i da kommet på over 10.
sånn er det positivt, fordi forhåpentligvis så skal det her være mye lettere å få tak I enn de der over 400. For 400 pluss pluss, det bare hopper ut. Så det her rett og slett gratis, 3 candy pluss 1, for du får 3 for å fange, 1 for å transferen. Paras, 58. Oi, hva skjedde der? Uansett, Paras I 58 combat power, det også greit, fordi alt som lavt godt å ha, på grunn av Candy og Stardust, fordi det viktig å ha Stardust, fordi det bare viktig. Se her du, egget mitt ferdig! Oi, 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 hva får man I 5 kilometer egget mitt? Goldin. 5 kilometer egg. Jeg tar og snurrer litt på denne pokstoppen her for å få litt... Åh, der fikk vi et nytt egg. Det her 10 kilometer egg, eller det 2 kilometer egg? Det var en 5 kilometer egg. Så da, nei, det var det ikke, det var 2 kilometer egg. Da aktiverer vi 2 kilometer egg, og så får vi gå 2 kilometer. Og på håpet så får ikke jeg rattata. Se her, man fant en Jinx, den 70 combat power, det ikke så høyt, men det lettere for meg å ikke sløse baller. Så lenge ikke jeg bommer da. Så tredje på kast eller noe sånt. På håpet med så hopper den ikke ut, fordi det, nå jeg ute etter Stardust. Og vi på en sånn, jeg og Tobby og Kristoffer, vi på en sånn der pokstopp gathering farming. Så vi går rundt og prøver å skaffe så mange pokstopper og ting og tang vi klarer. Som dere så har jeg og Tobby vært en tur på Monolitten for å gather like pokeballer. Nå har jeg begynt å få litt pokeballer nå, så nå tenkte jeg å gå litt rundt og prøve å finne noe kule pokemoner. Og så etter det så tenker jeg muligvis å dra ned til Aker Brygge. Så det her blir en kul runde, synes jeg. Og det alltid kult å være med Tobby! Fordi når jeg med han så drar vi nesten jorda rundt, så yes! Ja, jeg er glad for å finne Starview I Frognerparken. Jeg og Tobby og Kristoffer, vi skal nå ned til Aker Brygge, og forhåpentligvis så blir det masse kule pokémoner der. Jeg klarte å kaste første kast på denne her Starviewen, og jeg fikk den. Så det positivt, så det mye mer candy til meg. Jeg elsker candy, men jeg elsker ikke candy like mye som jeg gjør med Magikarp. Så da tenkte jeg at jeg egentlig tar og klipper slik at jeg ved Aker Brygge egentlig. Da har vi kommet oss til godeste Aker Brygge. Jeg fikk en Magikarp, men jeg fikk ikke filmet det. Nå fikk jeg Magikarp, nå blåser litt der, så jeg litt usikker hvordan lyden Jeg bomma på så klart første forsøk, andre kast bommer jeg. Jeg tipper jeg har brukt 3 eller 4 kast nå, jeg traff den slutt. Forhåpentligvis så catcher den. Kom igjen. Yes! Magikarp! Nidorino, 90 combat power, så det var ikke verdens beste, men det lett, easy candy. Kast den for andre forsøk, tror jeg. Og catch den. Yes! Og så spawner opp en shelter. Nå det veldig mye vannpokémoner her på Aker Brygge. Kast den på første forsøk. Nå blåser litt, så nå får vi se om denne mikken her gjør jobben sin med sin dead cat, som det heter, sånn der greie jeg har over den. Uansett, vi klarte å catch den. Denne her blir jo rett til å bli candy. Ok, det blåser litt, så jeg. Men seal, 247 combat power. Veldig, veldig bra. Også for candy sin skyld. Første kast perfekt. Og vi catcher den på første forsøk, så nå det enda mer perfekt. Eller perfekt, da. Ok, som du kanskje merker, så det litt mer vått her på Aker Brygge. Ja, det regner ekstremt mye her på Aker Brygge. Det gjør det. Jeg tenkte å avslutte denne Pokémon-videoen her for I dag. Jeg håper dere likte den. Hvis du gjorde det, ta og lik denne videoen, eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede I kommentarfeltet hvis det noe du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Bortsett fra det, så har du ikke abonnert, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linselyser, så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!